Hei, nå skal vi se på diktet «Jeg ser» av Sigbjørn Obstfelder. Dette er en av de mest kjente diktene i norsk litteratur. Det har sikkert lest det før, tenker jeg, for det er så sentralt. Og dette diktet fra 1893, som du ser, det er da fra den diktsamlingen som Sigbjørn Obstfelder debuterte med som forfatter, altså det første han gav ut. Og han, sammen med Hamsun, innleder jo da modernismen i Norge, som du husker. I den videoen her skal jeg gå igjennom oppgavene som hører til diktet. Her ser du at jeg har markert diktet i farge, sånn som oppgavene sier. Den gule fargen, den viser da det han ser, altså det han observerer. Og da er det tre strofer, hele strofer, som inneholder observasjon. Den siste strofen inneholder også delvis observasjon, men ikke helt. Så har vi det grønne, og de viser da erkjennelse. Erkjennelse, det er et begrep innenfor altså det som har med det kognitive å gjøre, sant? Det at du forstår ting. Erkjennelse betyr at du innser på en måte, eller forstår hva du har observert, i dette tilfellet sett. Og her er det da to hele strofer med sånn grønn farge, altså erkjennelse. Han innser det som han ser. Og så i den siste strofen så er det også i kombinasjon med og selve observasjonen. Da. Og så er det siste rekka med motiv, det er da værmotivet. Egentlig så kunne vi tatt med litt av strofe 1 her også. Fordi at her nevner han både himmel, skyer og sol. Men her er det altså fokus på at han ser på det. For derfor har jeg valgt å farge det gult i stedet for. Men det er jo klart at dette med den regndråpen som kommer, er jo da en videreutvikling av det som blir skildret her oppe. Regndråpet her, så er det to strofer med bare en verslinje i, som tar for seg værmotivet. Og dette viser altså at det er tre rekker med motiv i «Jeg ser». Nå skal jeg prøve å vise hvordan disse tre motivrekkene utvikler seg gjennom diktet. Vi begynner med observasjonen. Her ser det i første, så ser han på himmel, skyer og sol. Det er snakk om den blodige sol, og det er noe illevarslende ved det, men det er i alle fall han ser på himmelen. På naturen, kan vi kanskje si da. I neste gule strofe, der ser han på hus, og de er høye. Han ser på vinduhusene, vinduer, det er mange. Og han ser på fjerne kirketårn. Her ser han altså på byggverk som mennesker har skapt. Det er snakk om et bymiljø her, der det er høye hus og det er mange vinduer. Dette her med at det fjerner kirketårn, da er det mange som har tolket som at religionen får bli mindre sentral. Kanskje litt enkelt på en måte, men det er likevel en ganske vanlig tolkning. Da. At kirketårnet er ikke noe som er stort og mektig og som er nært, men det er heller noe som er i bakgrunnen en plass. Så her har vi Amagold som gått til det menneskeskapte, det som er bygd. Og så i neste gule observasjonsstrofe så ser det at han ser på mennesker, altså herre, velkledte herrer, smilende damer, og så er det hester, og det er jo dyr selvfølgelig, men det er likevel snakk om levende vesener. Og så i siste strofe så sier han ikke hva han ser lenger, fordi at han på en måte mister litt grepet om hva han observerer. Han klarer på en måte ikke å tolke det. Og da gjentar han at han ser, for han ser veldig mye, sant? Men han klarer ikke å si hva det er han ser. Så da er det tydelig at i motivrekken med observasjon, så er det fra himmel og natur til bymiljø og det menneskeskapte, og til mennesket som på en måte lever i byen, da, må vi si. Så har vi disse grønne erkjennelsesmotivrekken.
Her sier han altså at det er verden, klodenes hjem. Han på en måte i verdens, litt sånn i verdensrommet plasseringer her, sant? Det er snakk om at dette er på jordkloden, og dette er altså vår verden, på en måte han innser da. Så går vi videre til neste. Så nærmer han seg litt lenger inn, sant? Litt, han er ikke i det store verdensrommet nå, men nå er han altså på jordet. Og han sier at dette er altså menneskenes hjem. Og så er det jo da siste strofe der han på en måte konkluderer med «Jeg er visst kommet på feil klode, for her er så underlig». Det er klart at da understreker jo veldig tydelig at han ikke føler seg hjemme. Dette med det rotløse og at han på en måte ikke har forståelse for den situasjonen han er i. Som jo er så typisk for den tidlige modernismen da. At den på en måte mister helt rammen om livet da, og ikke kjenner seg igjen i det en ser rundt seg, og det som en på en måte skal, der en skal leve av livet da. Så er det siste motivrekka, og det er værmotivet. Hvis vi tar med det som er i første strofe også, kanskje. Her er det snakk om hvit himmel. Hvit himmel er jo ikke blå himmel, men det er jo likevel kan det være ganske fint vær når det er hvit himmel. Gråblå skyer er ikke så positivt, for da er det et eller annet ved deg som gjør at den tenker at det kan bli dårligere vær. Så er det da den blodige sol. Sol er altså fremdeles fremme, men den er blodig. Den er på en måte skadet, kan man kanskje si nå. Det er i hvert fall en slags tolkning. Hvis noe er blodig, hvis et menneske er blodig, så vil det jo ha et sår eller noe sånt. Og så kommer første strofe med vær, det er en regndroppe. Og jeg tenker at det er jo, det kjenner jo igjen situasjonen når været er på en måte oppholdsvær, men så kjenner det noen få sånne dråper. Ikke mange, men noen. Og det er nesten alltid et sånt forvarsel på at det kommer en regnbyge litt senere. Og da tenker jeg litt den situasjonen som man er i her. For neste strofe er jo da de gråblå skyer samler seg, de som var nevnt her oppe, sant? Og solen ble borte. Så det er klart en forverring i været her. Det er, skyene samler seg, og solen blir vekke, og det kommer en regndroppe. Og så siste strofe med vær, det er da hvor de gråblå skyer blir tunge. Og det tenker vi at da, når de blir tunge, så er de så tunge at regnet snart kommer ut av deg. Så det er en klar parallell mellom den hvordan han føler seg, sant? At i utgangspunktet så kan det jo virke som han bare ser seg rundt, liksom, uten at det er noe problematisk med det i begynnelsen, og på slutten så sier han at jeg kommer på feil klode, så helt klart en sånn negativ bevegelse i diktet da. Og det samme gjelder jo været, sant? I begynnelsen er det ganske fint, men etter hvert så blir det dårligere og dårligere, og snart vil det begynne å regne. Så det er på en måte sånn illevarslende vær. Så været blir sett på som symbol for hvordan følelsen til den her lyriske eget er i dette diktet. Her i dette diktet er altså et tydelig lyrisk jeg. En jeg-person altså. I dikt så kaller vi det for lyrisk jeg. Og her har jeg spurt hvordan dette lyriske jeg føler seg i dette diktet. Og her tenker jeg at den konklusjonen som vi så på i sted er veldig tydelig. Han føler seg ikke hjemme. Han føler seg fremmedgjort, så da kan vi jo bruke. Han føler seg rotløs, han føler seg forvirret. Det er klart at han har nok en angst i den situasjonen her. Også at han er engstelig eller angstfull, kanskje. Han føler seg... som en fremmed i et fremmed miljø, kan man kanskje si da. Så noen adjektiv som kan passe til da, ensom kan vi selvfølgelig ta med også, så et eller annet som har med da å gjøre, vil være relevant for å skildre lyriske jeg her. Når det gjelder å foreslå et tema i dette diktet, så har vi jo på en måte vært inne på det allerede. Her er det dette her med fremmedgjøring, og angst og rotløshet som jeg tenker er ekstra viktig. Dette med at han ser andre mennesker, men han er likevel alene.
Så den på en måte ensomheten i det moderne bymiljøet er et viktig tema her. Så et eller annet innenfor den tematikken der vil være relevant. Og det er selvfølgelig veldig, veldig typisk for den tidlige modernismen. Nå har jeg markert alle de verselinjene som begynner med 'jeg ser', 'jeg ser på'. Sant? Det er jo nesten halvnestenolog, veldig mange har 'jeg ser på'. Og det er jo en veldig klar bruk av gjentagelse. Jeg tenker jo at en viktig funksjon som den gjentagelsen har, er at den fokuserer veldig tydelig på individet sin opplevelse av miljøet. Sant? Det er snakk om hvordan lyrisk jeg ser på forskjellige ting. Jeg ser på dette, og jeg ser på dette. Det er ikke beskrivelse av hvordan byen ser ut, men det er individet sin opplevelse av hvordan de ulike ting i byen ser ut, eller at han på en måte ser på dem, da. Og det er jo, viser jo tydelig at individet sin opplevelse, individet sine følelser, som er det viktige som litteraturen skal skildre i tidlig modernisme. Det er ikke noe objektiv skildring av noe. Her er det kun det subjektive som er interessant og viktig, fordi at de tenker at alt er individuelt, og ingenting kan generaliseres. Heller ikke en skildring av observasjoner i en by. Nå har jeg markert noe som tydelig plasserer dette diktet i et bymiljø. Jeg har nevnt det allerede, men kan bare synliggjøre det. Her er det snakk om høye huset og tusende vinduer. Dette med fjerne kirketårn var vi inne på. Jeg velger òg å ta med velkledte herrer og smilende damer, for jeg tolker det som de som måtte gå og spasere på gatene. Sant? De vil vi jo ikke oppleve i ei bygd på samme måte. Så både det blir nevnt konkrete bygninger, og det jeg opplever som typiske byborgere her, da. Nå er vi kommet til oppgave 8. Og det er snakk om, de har vært inne på det før òg, men hva forhold har det lyriske eget til det han ser? Er han innenfor eller utenfor det han ser? Og da har vi jo allerede sagt at han er jo utenfor det. Prøv å vise hvordan det kommer fram. Han ser jo noe, og så kommer han etter hvert fram til at dette er altså menneskenes hjem. Og da utelukker han seg egentlig sjøl ifra å være et menneske. Sant? For det er tydelig at det ikke er hans heim, dette her. Men han innser at det er mennesket som bor her. Det betyr at han skiller seg ifra gruppa med andre mennesker. Sant? Han blir en sånn outsider. En som ikke er en del av ei gruppe, men som er aleine. Og det er jo ganske dramatisk å utelukke seg sjøl ifra gruppa med andre mennesker. Da understreker du den outsider-rollen veldig sterkt. Han ser jo mennesker her, både disse velkledte herrer og smilende damer, men han har ikke noe fellesskap med dem. Han ser dem, men de er ikke en del av ei samme gruppe her. Og han konkluderer jo òg med at han er kommet på feil klode, fordi at menneskenes hjem er ikke en plass der han føler seg hjemme. At han syns det er underlig der. Og det er tydelig at han plasserer seg sjøl utenfor fellesskapet her. Nest siste oppgave sier at det blir presentert en slags konklusjon her. Og det er jo helt klart den linja her. 'Jeg er visst kommet på en feil klode'. Det er altså konklusjonen som han trekker når han har sett alt han har sett. Og erkjent det han har erkjent. Så han konkluderer altså med at 'jeg hører ikke hjemme i dette miljøet som jeg er i'. For han syns det er så underlig at han må ikke bare være på feil plass på en måte i landet. Han er på en feil klode. Sant? Så underlig syns han at det er. Så han må til en annen planet for å føle seg hjemme. Og det sier jo en del. Her tar han i. Avslutningsvis skal vi se bitte litt på strofeinndelinger. Dette er jo et dikt i fri form. Det har jo ikke noe fast strofeform eller fast rytme eller fast enderim her. Men det er helt klart likevel et system på strofeinndelinger. Vi har jo nevnt at det er ulike motiv som på en måte går igjen her. Og her har vi da tre verslinjer. To verslinjer, ei. Tre, to, ei. Og tre. Men så blir det én og tre igjen. Og her på en måte går dette systemet litt i oppløsning. Så da kan jo òg på en måte understreke den utviklingen gjennom teksten. At han går fra å observere litt sånn
først, til at han konkluderer med at han ikke hører hjemme i byen.